Er du helt sikker på at det går bra med deg i dag? Herregud, Ellen. Er det på tide å få i deg litt for mye godteri, Ellen? Oi, oi, oi! Molle finner ansiktet mitt, ja. Yes! It knows where you live! I'm gonna hunt you down! Yeah, move, bitch! Get out the way! Move, bitch! Get out the way! Gå den veien der! Get out the way! Er du klar? Alt. Er du klar? Hallo folkens! I dag så har jeg dratt med meg Ellen hjemme i stua mi. Fordi Ellen har med litt godis. Som hun har vært så veldig snill å dele to igjen. Fordi for 6 måneder eller sånn, hvertfall i sommeren en gang, så lagde vi en der vi tester tysk godteri. Og denne gangen så skal vi smake på polsk godteri. Det gleder jeg meg veldig til. Første delen av denne videoen her er på hennes kanal, så... Alle vet om Ellen og Molle, men jeg legger i hvert fall linken i beskrivningen! Det var det jeg skulle fram til. Så da har vi 5 ting her. Vi har prøvd 5 på hennes kanal, så vi må sjekke den. Skal vi bare starte? Si senorita. Si senorita. Alt er sjokolade. Kan vi starte med den her? Greski! Det er med hasselnøtt. Den føles tørr ut. Den føles tørr ut? Ja, men gjør det! Få den vått, da! Ok. Oi. Er du klar? Nei. Vent da, jeg må finne ut hva jeg vil rate dem med. Og sånn katter kaster opp, sånn hårballer. Det rater vi dem med. Ok. Hårballer. Ok, er du klar? Ja. 3, 2, 1, kjør! Jeg faen den selv. Han var veldig selv. Og det setter seg fast i seg her. Veldig kjedelig smak. Ja. Det smakte liksom ikke noen ting. Og så var det veldig tørt. Så var det veldig tørt. Det var litt sånn kjeks, sånn som de heter de der... I den blå posen så er det sånne kjeks med sånn vanilje mellom. Oreo? Nei, sånne vaffelhjerter-ish. Så de er lyse. Og så er de så tjukke og så lange. Men nå alle de der da, synes jeg det smakte. Nå alle det i hvert fall. Jeg rater den... Altså, den var ikke vond. Den var ikke vond, men den smakte ikke noe. Den smakte ikke en drekk, liksom. 2 hårballer av 5. 2,5, kanskje? Hårball? Ja. Den skal ha creds for å se litt søt ut. Ja, den var søt. Hvis det er noen som lurer på hva som foregår her, så vet jeg ikke det selv engang, så ikke spør. Er du glad for neste ting? Hvem ser mest fristen ut? Den er fordi det ser ut som lys sjokolade. Melkesjokolade med melk i! Ja. Okay. Også deilig, lys sjokolade. Fine mover. Veldig lille der, da. Du gjorde det bedre. Vi tar 2! Er du klar? Ja. Vi tar helien. Skal du ta helien? Vi tar hele. Klarer du det uten å brekke deg? 1, 2, hopp! Åh, det tok jeg også, ja! Ok! Det var ikke noe så spesielt med den, annen spytte jeg. Det var ikke noe spesielt med den, det var veldig sånn... Veldig vanlig melksjokoladesmak på, synes jeg. Med hvitsjokolade. Eller melk, eller hva faen det er. Litt sånn Kinder Maxi-typ. Ja. Ikke helt. Nei. Men det smaker litt Kinder Maxi. Det gjør det. Jeg synes det var god, jeg. Likte den ikke. Jeg er veldig stor fan av norsk sjokolade. Ja, jeg har også. Men jeg kan gi den 3-er. 3 hårballer. Oh my god. Jeg gir den 3,5-4 hårballer. Jeg synes den var veldig god. Å nei, mer melksjokolade. Creme brulee. Den er det samme merke. Ja. Ja. Så det ser ut som at jeg har sånn skikkelig sånn floppy armen. Bare på... Gjør det litt vondt, det er litt uten jeg så vidt hår. Hvor er greia med at alle deltomfretter? Er det noe sånn... Special order! I want them chopped up! Faen, den skal jeg gjøre! Ja, men du må ta en sånn spil du må ha med deg i midten. Men æsj... For der kommer det mer skit. Aaaaah! For det var veldig mye sjokolade. Og det smakte. Altså, hva smaker de tingene her egentlig? Det er creme brulee. Det kjenner jeg. Smaker dessert, liksom. Har du smakket creme brulee før? Ja. Den her var, jeg synes den var så god. Veldig spesiell, men... Men det er noe jeg kunne spist, liksom. Jeg synes den var så god. Mmm! Og jeg pleier ikke å like mer sjokolade, men den her synes jeg var veldig god. Men jeg klarer bare ikke å finne ut helt hva det smaker, for det smaker ikke helt creme brulee. Nei, fordi creme brulee har ikke sjokolade. Jo, creme brulee. Den har en indre diskusjon med meg selv. Seriøst, jeg vet ikke hva jeg synes om den. Jeg bare tok igjen. Den hadde ikke dårlig ettersmak heller. Nei, den hadde ikke. Ok, den får 4. Ja, den får 4 av meg. 4 og 5. 4 og et halvt. Jo! 4 og en halv hårball. Ready for next one? CC Senorita. Ha! Det er samme konsistens som den her. Bare at det her er bare sjokolade og melk, ser du sånn. Mens den der slår det nøtter.
Den var bedre. Jeg tror det er nøttene som gjorde den veldig tørr i smaken. Mm. Den her synes jeg var god. Det her smaker som var for fett. Mm. Den var veldig god. Den likte jeg. 4,5. Fire for meg. Kanskje jeg skal liksom der, du har sett de der videoene, sånne lange gule blåstokker her, som bare... Ja. Ja. Kanskje jeg skal bli en sånn. Sånn er det du vil, Marina. Ja! Everywhere! Bli en sånn ballong. Ja. Hvor skal du gjøre alle innholdene dine da? Siste ting. Mikaki. Slags. Yes. Cheesy jelly. Et annet i hvert fall. Og den så eksklusiv ut, så blir den her skjøtt. Skjøtt! Store tortillas. Yes. Store twist. Hva? Det er ikke godt. Mer sjokolade og noe kakao. Det høres ut som en god blanding. Men det er denne sjokoladen da, som... Oi. Jeg ser ikke hvite. Åndelig! Få hvite! Åh, nei! Hva hadde du så meg i feineren? Bare... Synes du den var god? Nei! Den var... Åh, for faen, jeg var på... Asj! Men den ga meg ikke brekninger. Nei, det var jeg. Jeg svelget den. Du svelget den? Men står opp, den ikke kommer opp igjen. Nei, den var... Asj, hvorfor sparte den til slutt, liksom? Hallois! Det står 17 minutter i sted, hvorfor står det 16 nå? Nei, et smak opp! Men hva var det som smakte så dritt da? Jeg skjønner ikke. Altså fordi alt her er digg, bortsett fra den mørke sjokoladen. Kanskje det er sammensetningen, men jeg vil i hvert fall ikke gi mer enn en hårball. Jeg får ikke en dritt hårball av meg, ass. Jeg har ikke brukt en jævla gulp engang. Ikke i bretning engang er den verdt. Det har blitt bare en ball her nede, liksom. What is this? Ok, peeps, jeg håper dere likte videoen. Som sagt, så finner dere del 1 i infoboksen. Gå inn og subscribe på Ellen. Jeg håper dere likte videoen. Kan ikke dere skrive i kommentarfeltet om det er noe spesielt land dere ønsker at... Kanskje, fordi kanskje jeg kan redde her til noen spesielle ting sammen. Kunne alle gøy. Så kan dere skrive et land dere vil skal teste godteri fra. Om du er fra Portugal, eller fra... Nå står alle land. Kina, Japan. Helt stille, ja. Ja, nei, det er det verdens del, sorry. Som dere vil at vi skal smake, eller noe sånt her, så kanskje vi kan prøve å finne ut noen dealer der, liksom. Litt dealer. Nei, yeah. Ikke sånne dealer. Jeg håper dere likte videoen, hvis dere vil skrive en tommel opp, og så snakkes vi i neste video. Ha det! Oi, oi, oi! Kom igjen! Yes!